å takke deg for dagen i dag. Vi har lyst til å takke for at du forkynner det til oss, at det er enda et rom hos deg. Takk, Jesus, for at du vil bo i våre hjerter ved troen også denne dagen. Takk for at du vil være vår frelser. Takk for at du er vår redningsmann også denne dagen. Takk for at du venter på oss hver eneste morgen med ny nåde og ny miskunnhet. Takk for at du er trofast og sannferdig. Takk, Jesus, fordi at du er full av omsorg i møte med det som du har skapt. Og takk, Herre, for det vi fikk høre i går, at du fant din glede i å gjøre oss til ditt folk. Og så ber vi, Herre, om å ta deg av oss og lede oss. Det har vi lyst til å be om også for denne dagen. Vi ber om din Hellige Ånd når vi nå skal åpne Bibelen sammen. Og ber, Herre, om stillhet i vårt indre. Amen. Vi skal åpne Nehemia i kapittel 4 i dag. Nå skal vi bla litt sånn spredt utover i det fjerde, det femte, det sjette og litt grann i det åttende kapitlet, om vi kommer så langt. Vi leste jo om disse portene i går, og så står det her i det fjerde kapitlet i vers 1 og utover. Da nå Sanballat hørte at vi bygde på muren, ble hans vrede opptent. Han ble ytterst forbitret og spottet jødene, og sa til brødrene sine og til stridsmennene i Samaria, «Hva er det disse usle jødene gjør? Skal de ha lov til slikt? Skal de få offre? Skal tro de vil få verket fullført i dag? Kan de få liv i de forbrente steinene som ligger i hauger?» Og ammonitten Tobias, som sto ved siden av ham, sa, «La dem bygge så mye de vil, bare en rev hopper opp på steinmuren deres, så vil han rive den ned.» Og så sier Nehemia i vers 4, «Hør vår Gud, hvordan vi er blitt foraktet.» Og så møter du igjen her i kapittel 4 hvordan motstand reiser seg. Hvordan det vekkes en enorm vrede, et raseri i livet til Sanballat, til Tobias. Der hvor noe skal reises opp i ruina, der det stilles fram og kalles til omvendelse og bot, så møter du et voldsomt raseri som vokser fram. Og så møter du det i kombinasjon med en veldig latterliggjøring, en forakt i møte med de som bygger. Vi leser videre i vers 7 her, men da Sanballat og Tobias og araberne og ammonittene og asjodittene hørte at de gikk fremover den utbedringen av Jerusalems murer, og at revnene tok til å fylles, ble de meget vrede, står det. Og så går det et skritt lenger. Ikke bare vrede og latterliggjøring, men det står det at de sammensverget seg i vers 8, og de sammensverget seg alle om å komme og kjempe mot Jerusalem og lage forvirring der. Altså da er de rundt og samler omtrent alle til å komme til Jerusalem for å gå imot jødene. Og så gjør det noe i Guds folket. Nehemia han sier det at, men vi ba til vår Gud. De flokker seg sammen, de ruster opp, de gjør seg klar til angrep. Og så sier Nehemia, men vi ba til vår Gud. Og vi stilte ut vaktposter mot dem dag og natt til vern mot dem. Og så står det i vers 10, da sa jødene, kreftene svikter hos arbeidsfolket. Grushaugene er for store. Vi makter ikke lenger å bygge på muren. Vi møtte noe av det samme i den forrige boka i Bibelen, noen år tidligere, under Esras bok, da det også ble en veldig motstand. Da det ble gitt befaling fra kongen at ingen skulle arbeide videre uten han skulle få med kongen selv å gjøre. Og så ble folket full av motløshet, og så tok arbeidet slutt, og så vendte folk tilbake til sine vanlige liv. Og så møter du en historie som er i ferd med å
repeterer seg på nytt. Et folk full av mismot. De sier til hverandre og til Nehemja, kreftene svikter hos arbeidsfolket. Grushaugene er for store. De sier ikke bare at grushaugene er store, men de sier at grushaugene er for store. Vi makter ikke lenger å bygge på muren. Og så er man inne i en kritisk tid i Israel. Det er ikke krefter igjen. De som sto der bare noen blad tidligere her, fullt av mot og ønske og et forsett om at nå skulle de tjene, nå skulle de bygge, nå skulle arbeidet fullføres. Og så opplever de ting som gjør at det vitnes om at grushaugene er for store for oss. Kan hende du har møtt sånne ting i ditt liv, eller i din tjeneste. Det ble ikke som du hadde tenkt, det hopet seg opp. Det var misforståelse av motstand. Det var kanskje anklager i stedet for takknemlighet. Det var kanskje motiver som ble dratt i tvil. Grushaugene er for store, sier de. Vi makter ikke lenger. Og så står det i vers 12 her at de jødene som bodde i nærheten av dem, altså nær dette folket, kom fra alle kanter og sa til oss vel 10 ganger. Hvor dere vender dere hen, så vil de angripe oss. Det var en voldsom flokk som ble samlet. Det var en enorm flokk som ble samlet. Og så kommer det altså noen jøder, i alle fall 10 ganger, vel 10 ganger står det. Og hver eneste gang de kommer inn til Guds folket som bygger, så bærer de bare et eneste budskap med seg. Bare se dere rundt omkring. De kommer til å angripe. Det fånyttes. Det er ikke vits i å holde på lenger. De kommer til å angripe oss. Og så møter du på et vis hvordan oppmerksomheten blir ledet og finner feste i all motstand. Hvordan de blir opptatt av alle fiender. De blir opptatt av hvor sterk fienden er. De blir opptatt av alle problemer. De blir opptatt av alle vanskeligheter. Og hver eneste gang de kommer sammen, disse jødene kommer til dem, så er det bare snakk om alt som er vanskelig. Om fienden som kommer til å angripe, om fare og ulykke som er på vei. Og så er det ikke rart at motet svikter, og folk er i ferd med å gi opp. Da samler Nehemja folket. Da stiller han de opp på muren på de laveste stedene. Og så tar han til ordet. Det står i vers 14, og da jeg så dem oppstilt, gikk jeg fram og sa til stormennene og forstanderne, og til hele folket, står det. Og så sier han, vær ikke redd dem. Tenk på Herren, den store og forferdelige. Og kjem for deres brødre, deres sønner og døtre, deres koner og deres hjem. Det er budskapet inn i møte med et fortvilt og motløst folk. Det er budskapet inn i livet til den som er i ferd med å forlate arbeidet i Guds rike som Kalle har båret han inn i. Tenk på Herren. Der kommer det jøder igjen og igjen til dem, og så retter de oppmerksomheten imot fienden, imot vanskelighetene, imot farene. Og så kommer denne Nehemja, og så vil han dra blikket deres en annen vei. Han vil dra oppmerksomheten deres en annen vei. Han setter seg ikke ned for å holde regnskap med, men hvor mye har vi til rådighet? Hvilke ressurser disponerer vi? Hva har vi å møte fienden med? Ikke et ord om det. Han er ikke opptatt av sitt eget. Han er ikke opptatt av hvor få eller mange de er. Han er ikke opptatt av hvor sterk eller svak de måtte være. Men det han vil at de skal bli opptatt av, det er hvor sterk Gud er. Hva Gud de har å gjøre med. Det er hans makt alt kommer an på. Det er ikke hva de selv måtte klare å karre sammen av ressurser og mannskap. Det har Bibelen eksempler på. Du kjenner sikkert historien om Gideon,
som hade samlat 32 000 man I möte med en våldsam skara som var så talrik som havets sand. Och så ser Gud till Nehemia, nej till Josua, till Gideon att du har för mycket folk med dig. Och så står de igen 10 000. Och så ser Gud till Josua att du har för mycket folk med dig. Och så står det 300 man igen. Och så vinner Israel seger. Det har aldrig varit problemer för Gud I så måte för att hans vilja ska förestänna att vi är för få. Gud vill ha alla, han vill frälsa alla. Men I tjänsten så är det en mycket större hindring för Gud att vi är för stark. Vi är för vis på så många måter. Vi går våra egna vägar, vi går I vår egen kraft. Upptatt av vårt eget navn. Nehemia han sitter inte och analyserar kan ha till rådighet. Men han förkynner för folket att det finns en Gud I himmelen. Tänk på Herren, säger han. Tänk på Herren, den stora och förfärdeliga. Det finns enkelte historier I Israels folks historia som brände sig fast I minne till folket I hver einaste jødisk heim, som levde ifrån generation till generation. Det var enkelte händelser som spikrade sig fast I minne I Israels många hem. En av de historierna tror jag är det du möter I domarnas bok när det också är krise I Israel. Då välte världens mäktigaste här inover för att ta landet, för att ödelägga landet, för att utslätta folket. Där är kung Sisera ifrån Egypt som reser upp med 900 järnvagnar, massa vapen, kolossalt med soldater. Och så reser han upp emot Israel och så ser Bibeln där att I Israel så fanns det inte ett enaste spyd eller ett enaste skjold att försvara sig med. Ingenting. Det är rått parti, världens mäktigaste här I möte med inte ett enaste försvarsvapen. Ingenting. Vad skedde då? I möte med den fara, I möte med den fiende som är allt för stark för dig, så födes det ett rop I Israels barn. Och det möter du I domarnas bok. Vi ska ta och slå upp och så ska vi läsa det. Domarnas bok kapitel 5 och vers 13. Den gång löd det. Stig ner du lille flock, stig ner till hälten du folk. Och så ska du höra. Herre, stig ned och strid för mig bland kämparna. Den bönna lyder I Israel, domarna 5:13. Där de har ingen kraft eller ingen förutsättningar för att stå emot. Då födes ropet, Herre stig ned och strid för mig bland kämparna. Herre, nu må du föra min sak, nu må du strida för mig, nu må du komma mig till hjälp. Nu må du ta dig av mig, Herre. Jag synes det var så fint igår att sitta och höra när Gud ser, när Paulus ber att så ser att det sin tjänare att nu måste gå in för nu ber han Paulus, nu ber han. Vad hade någon som hade bett I livet sist? Vad hade väl Paulus blev det sagt? Men nu ber han på en helt annan måte. Nu är det inte långa fina uppramsningar. Nu var det en som var I nöd. Nu var det en som trängde hjälp. Nu var det en som hade mistat allt det han hade. Som såg att allt det han ägde av egen rättfärdighet och kunskap. Det var ingenting värd. Och så föddes det I bön I livet hans. Och lägg märke till det om du blar lite I Salomos höjsang. Där bruden skildrar så fint I möte med sin brudgum. Lägg märke till bön I livet hans. Lägg märke till hvordan bruden ber I Salomos høysang.
Det ikke lange, flotte, fint formulerte bønner. Men det finnes noen rop som fødes I hennes hjerte, I sin nød, I sin hjelpeløshet. Dra meg den første bønna. Du må dra meg. Det bønna ifra ei som ikke makter å følge selv. Ei som kanskje ikke har lyst til å følge etter når brudgommen vil ha med. Ei som ikke klarer å finne veien selv. Og så ber hun dra meg. Dra meg, sier hun. Du møter flere sånne små, korte bønner. I det andre kapittelet så sier hun, styrk meg. Styrk meg, sier hun. Det den svake sin bønn. Det bønner som fødes I det hjertet der det ikke noe av egen kraft tilbake. Det bønner fra den som ikke full av ressurser, og full av tro på egne ferdigheter. Det den svake sin bønn. Og det bare den svake som ber sånn ifra det innerste hjertet. Bruden, hun ber videre, forfrisk meg. Det bønna fra den som kjenner at det så tørt her inne. Det ikke bønna fra den som opplever at alt alltid flyter over. Men det bønna fra den som opplever at det blir så tørt her inne. Forfrisk meg. Og så kunne vi ha fortsatt. Men vi møter bønna her I dommerne kapittel 5. Når verdens mektigste her ruller inn over Israel, da stiger ropet opp til Gud. Herre, ikke bare husk på oss, men Herre, stig ned og strid for meg blant kjempere. Hvordan ble det den gangen? Hvordan gikk den kampen? Husker du det? Der verdens mektigste her står I møte med noen 10.000 der det ikke finnes et eneste skjold til vern. Da sier Bibelen det sånn. Fra himmelen kjempet de. Stjernene fra sine baner. De stred mot Sisera. Ikke det forunderlig? Det står ikke at de kjempet der på bakken. Men fra himmelen kjempet de. Og nå skal vi lese det var vers 20 I dommerne 5. Og nå skal vi lese et fantastisk fint vers fra 5. Mosebok, kapittel 33. Det Moses sin avskjedstal og sin avskjedssang vi møter helt I slutten av hans liv. Og så sier han det sånn I vers 26. 5. Mosebok 33, 26, så sier Moses det er ingen som Gud. Det ingen som Gud. Han ikke I tvil. Det ingen som Gud. Han har levd side om side med verdens aller mest mektige mennesker. Han har vokst opp I faraos slott. Men han sier det at det ingen som Gud. Og så skal du høre. Han farer fram over himmelen med hjelp for deg, står det. Nå siktes ikke til en spesiell hendelse at han for fram over himmelen med hjelp for deg. Men det står om hva Gud gjør akkurat nå. Det står I presens I nåtid. Han farer fram over himmelen med hjelp. Og så farer han ikke bare fram over himmelen med hjelp, sånn generelt sett, men han farer fram over himmelen med hjelp for deg, står det. For deg, står det. Du som kanskje opplever at det ingen som husker på deg. Du står alene, du glemt, ingen hjelp å få. Kanskje ingen som ber for deg, tenker du. Ingen oppmuntring å få. Og så vil øynene festes på alle vanskeligheter, alle problemer, alt som ikke sånn som det skulle ha vært. Og så står han hjemme I og så sier han, dere må tenke på Herren. Tenk på han. Han farer fram over himmelen med hjelp for deg. Hebreerbrevet taler om å få komme fram før nådens trone og finne nåde til hjelp I rette tid.
komme fram for nådens trone og finne nåde til hjelp i rette tid. Bare legg merke til den setningen. Det står ikke komme fram for nådens trone og finne hjelp i rette tid. Men å finne nåde til hjelp. Å finne nåde til hjelp. Det mange plasser en kan få hjelp på ulike områder i livet sitt. Men når Gud vil hjelpe oss, så vil han dypest sett hjelpe oss. Ikke ved å endre alle de ytre omstendighetene som var innom en kveld tidligere, men med å rekke sin nåde inn i våre liv. Finne nåde til hjelp i rette tid. Og så er det nåde at Gud også kommer oss i hu. At Gud farer fram over himmelen med hjelp for oss, som så ofte har stått han imot og sprunget våre egne veier. Og da jeg så dem oppstilt, gikk jeg fram og sa til stormennene og forstanderen og til hele folket, vær ikke redd dem. Tenk på Herren, den store og den forferdelige. Tenk på Herren. Og så er det som om at det bæres et mot tilbake i folket. De som står der og sier at grushaugen er for stor for oss, vi makter ikke lenger. Vi makter ikke lenger å bygge på murene. Du møter dem bare noen vers senere, så står de fortsatt og bygger. Det står i vers 17, de som bygde på muren og bærerne med sine byrder, de utførte arbeidet med den ene hånden, og med den andre holdt de våpenet sitt, står det. Vers 19, jeg sa til stormennene og forstanderne og til hele folket, arbeidet er stort og omfattende, og vi er spredt på muren langt fra hverandre. På det stedet hvor dere hører hornet lyder, der skal dere samle dere hos oss. Og så sier Nehemia, forkynnende for folket, vår Gud vil stride for oss. Det kan være så mange de bare vil i fiendens leir, men Gud han vil stride for oss. Gud han vil stride for oss. Vår Gud vil stride for oss, står det. Tenk på Herren. Det er ikke det som er viktig, hvor mye vi kan, hvor mye vi makter. Det som er viktig, det er hva han makter. Hva han kan, hva han eier. Og så skal vi litt inn i kapittel 5. Der tas vi med inn i det daglige livet blant Guds folk. Inn i hverdagslivet blant Guds folk. Inn i det kristne livet, om du vil. Og så står det sånn i den sammenheng i det første verset. Men det reiste seg et stort skrik fra folket, står det. Det reiste seg et stort skrik fra folket. Og da er det ikke i møte med fienden og motstanderen, men det er det forholdet dem imellom som gjør livet så vanskelig for mange å leve. Der leser vi kanskje aller sterkest om forholdet mellom fattig og rik. Der gås de i rette med de som er i besittelse av mye og låner ut og krever renta av sin bror. For selv å berike seg enda litt mer på den fattige sin ulykke. Andre Mosebok sier til Guds folk at de skal ikke kreve renta av sine egne brødre. Tredje Mosebok sier det samme. Femte Mosebok sier det samme. Men så møter du allikevel et folk der de til og med vil ta renta av sin egen bror. Og så utsuges de fattigere. Du møter en situasjon der de fattige blir fattigere og fattigere, og de rike blir rikere og rikere. Og så går det et rop opp til himmelen. Det reiste seg et stort skrik for folket. Og så går Nehemia rett i møte med dem, og så sier han det. Så sa jeg, det er ikke rett det dere gjør. Burde dere ikke vandre i frykt for vår Gud, så ikke hedningene våre fiender skal få grunn til å håne oss. Nå tales det om det indre livet de imellom.
Og Nehemia han sett ord på det. Det ikke rett det dere gjør. Det ikke rett det dere holder på med. Og så sier han at vi må ikke leve sånn at fiender får grunn til å håne oss og til å spotte oss. Vi leste tidligere her i Nehemia om en annen type spott. Det den spotten som følger med det å ville gjøre Guds vilje, og ville følge Guds bud, det å ville tjene sin Gud. Jesus legger ikke skjul på det, at har de hatet meg, så vil de hate dere. Har de forfulgt meg, så vil de forfølge dere. Og Bibelen taler mye om det å lide for Jesu navns skyld. Og den er salig, den som får lide for Jesu navns skyld. Matteus 5,11 sier det at når de lyger på dere, når de spotter dere, når de bærer ut falsk rykte om dere, da skal dere prise dere lykkelig. Altså når de gjør det for Jesu navns skyld. Men så har jeg lyst til å si noe. Og det er det at ofte så opplever en kristen lidelse. Nå tenker jeg ikke på sykdom og sånne ting, men med motstand og vanskelige forhold. Vi kan fort tenke at alltid når en kristen lider, så er det for Jesu navns skyld. Det er det ikke. Det er det ikke. Ofte så lider man som kristen også for vår egen dumhets skyld. Hvis du er en sur og tverr nabo der du bor, og det begynner å snakkes om deg, og det på en måte blir en slags motstand imot deg, så er det ikke fordi at du hører Jesus til. Det er det mange som opplever. Men om man er en sur og tverr nabo, og det begynner å snakkes i bygda, så er det fordi at du er en sur og tverr nabo. Ikke fordi at du vil høre Jesus til. Hvis du er uærlig i forretningsliv, og det begynner å snakkes om det, så er det ikke fordi at du er en kristen og vil til himmelen. Men da er det på grunn av egen uærlighet. Og så kunne man ramse opp det ene etter det andre etter det andre. Det er ikke all lidelse som er en lidelse fordi at man vil høre Jesus til. Og så går han i rette med folket sitt Nehemia her. Og så kaller han til oppgjør og til bot. Og så kaller han til å ettergi hele gjelda. Det står i vers 10. Også jeg og mine brødre og mine folk har lånt dem penger og korn. Og så Nehemia hadde noe utestående. Og så sier han, la oss ettergi denne gjelda. Det er et drastisk forslag. Men han gjør det. Så skal vi litt inn i det sjette kapitlet her. Nehemia kapittel 6. Der står det, da nå Sanballat og Tobias og araberen Geshem og våre andre fiender fikk høre at de hadde bygd opp muren, og at det ikke mer fantes noen revne i den, enda jeg til den tid ikke hadde satt inn dører i portene. Da sendte Sanballat og Geshem bud til meg og sa, kom, la oss møtes i en av landsbyene i Onodalen. Men de tenkte å gjøre meg ondt. Jeg sendte bud tilbake til dem og svarte, jeg holder på med et stort arbeid og kan ikke komme ned. Skulle jeg kanskje la arbeidet hvile fordi jeg lot det ligge og dro ned til dere? Nå har vi møtt motstand, Sanballat og Tobias. De har latterliggjort dem. De har møtt dem med voldsom vrede. De har samlet folk for å skremme dem, for å angripe dem. Og så møter de allikevel at det er noen som bare bygger og bygger og bygger og bygger videre. Og det er rart med den kristne kirkes historie. Når det aller, aller sterkest har trykket på utenfra, så er det kanskje da at kirka har vokst og vunnet lengst eller mest terreng. Der en skulle tro at alt som trykkes, alt skremsel og alt sånt, at det skulle legge kirka øde, så møter du mange plasser det motsatte. Der folk bare sitter igjen med en eneste ting,
Och de roper till Gud om att nu må du strida för oss, nu må du stiga ner, nu må du ta dig av oss. I de goda tider, då bygger vi på våra egna hus, säger profeten Haggai. Där vi är upptatt med våra egna hus och bygga och få det fint hos oss själv. Men Guds hus ligger i ruina. Kan du läsa om i Haggai det första kapitlet när han spör, är det tid för docker att bo i bordklädda hus mens Herrens hus ligger i ruina? Arbetet det fortsätter och så möter du på ett vis någon som går ännu längre. Nu är det att få locka Nehemja bort ifrån arbetet. Han som stod där i möte med daglig motlöshet och missmot och peka igen och igen på Gud och vänta blicket dem mot Gud och ropte till dig att de måtte inte glömma sin Gud. Nu vill de locka han bort, nu vill de ta han bort därifrån. I Onodalen, kom la oss mötes i en av landsbyn i Onodalen. Och så skriver han tillbaka att jag har inte tid. Ska jag förlata arbetet för att gå och möta rocker? Aldrig i världen, säger Nehemja. Och så kommer det budet på nytt igen, och på nytt igen, och på nytt igen. Fyra gånger står det i vers 4 här. Sände de det samma bud till mig, och jag sa och jag gav dem det samma svar. Jag kommer inte. Jag kan inte förlata arbetet här. Jag har en tjänste stor för Gud. Jag kan inte förlata. Och så ska du höra. Femte gång sände Sanballa tjänaren sin till mig med det samma bud. Och han hade ett öppet brev med sig. I det stod det, det går ett rykte bland folkene. Nehemja, det snackas om dig. Det går ett rykte nu bland folkene. Och Gashmu säger också att du och jödene tänker på att göra uppror. Därför är det du bygger upp muren. Och efter det samma rykte ska du vara deras konge. Och du ska ha satt profeter till att utrop om dig i Jerusalem att du är konge i Juda. Det går ett rykte om dig, Nehemja. De snackar om dina motiv. De ser det att det du håller på med, det gör du bara för att du är upptatt av att själv bli stor. Att du själv ska få vara konge, att du själv ska få position, att du själv ska lägga märke till. Du må komma, Nehemja. Och så är det ett kall på ett vis om att Nehemja ska komma, så må vi få på ett vis stoppa dessa ryktena. Det snackas om dig. Och är det något ett människa inte lika, så är det när det snackas om en på ufördelaktig vis. Och man skulle kanske tro att nu, om inte förr, så hade Nehemja sprungit efter. Detta måtte han få snacka ut med dem om. Det är kanske ingenting som är så svårt för ett människa när motivet dras i tvil. Det är för att du ska bli kongen, Nehemja. Det är därför du är så ivrig. Det är för att du ska bli stor. Att du ska få skinna. Nehemja, han säger det sånt i vers 8. Men jag sände bud till honom och svarte, nu är slik som det du talar om har inte gått för sig. Det är något du själv har funnit på. För allesammen försökte att skrämma oss. De tänkte på att då skulle vi bli trött och hålla upp med arbetet så det inte blev utfört. Och så möter du bönna till Gud mitt upp i det där. Men styrk nå du mina händer. Då möter du bönna igen. Styrk mig. Och det är den svakes bön. Nehemja var ingen superledare. Han var ingen sån övermänniska på något vis. Nehemja, han var en man som alla de andra. Men det var bara ett kall in i hans liv. Och så hade han fått ett möte med en Gud som ingenting var omöjlig för. Och så ropade han till Gud, styrk nå du mina händer. Den får se vad den vill. Det får bara spre sig. Det är ju sånt med ett rykte, inte sant? Det uppstår i det lilla och så sprider det sig längre och längre och längre ut. Det får bara spre sig. Det är nästan så det du möter i Nehemja sitt sinn. Det får bara se vad den vill. Vi är så upptatt av att skulle dräpa rykten och kväla rykten. I alla fall när vi är överbevist om att det är inte håll i det. Det är inte sant. Då blir det så vanskeligt, så komplicerat. Och så vill fienden dra Nehemja bort ifrån arbetet.
för att ta vare på sitt eget gode namn och rykte. Därför är det samma vad de säger. Och så blir det hemma varandes. Och så möter du ännu ett angrepp ifrån fienden. Och det möter du lite längre ner här. Ett möte med en man som heter Shemaja. Och Shemaja, han var led in av Tobias och Sanballat. Säkert förbittra för att han kom inte. På förespörsel efter förespörsel. Han kom aldrig. Heller inte för att berge sitt eget gode namn. Och så lejer de in en man som heter Shemaja. Och det är bibelförtolkare som ser det att efter all sannsynlighet så är han en präst. Utifrån sammanhängen vi möter i. Det står i vart fall här i vers 10. En gång kom jag in till Shemaja, sön av Delaja, med Hetabels sön. 6:10 är vi. Han höll sig inne i huset sitt. Då sa han, alltså då ser han till Nehemja, la oss nå gå samman in i Guds hus, i det inre templet, och la oss stänga dörrarna. För de kommer och vill dräpa dig. Ja, de kommer och vill dräpa dig i natt. Men jag svarte, skulle en man som jag flykte, spör han. Och så ser han i vers 12, jag skönte helt klart att det inte var Gud som hade sänt han. Det säger Nehemja. Alltså den som kommer, du må komma ner hemma, vi må gömma oss. Idag så kommer de för att dräpa dig, i natt så kommer de för att ta livet av dig. Du må komma, vi må gömma oss. Och det finns 1000 goda grunder för att Nehemja skulle ha lyttat på ett vis. Var det en tid när han trängtes ibland folket så var det väl akkurat då. Hade Nehemja blivit tagit livet av, det var 1000 goda grunder för att göra det. Men han aner noe, Nehemja. Den man, han är inte sent av Gud. Hvordan vet han det? Hvordan vet han det? Jo, det vet han utifrån det som han ser till han. Du må komma, och så må vi gå in i det, in i Guds hus och in i det inre av templet. Du mötte en man som i däck av en våldsom omsorg både för Nehemja och hela Guds folk och hela Guds rikets arbete, så vill han ha Nehemja till att bryta Guds bud. Han vill ha Nehemja på ett vis in i en del av templet där bara prästen hade del. Det innersta templet, det var ju det heliga och aller innersta, aller heligaste. Och det är därför någon tänker att det är en präst, denne man som vi möter här inledd ifrån Tobias och Sanballat. Och så ser Nehemja där, hvordan skulle en man som jag kunna gå in i templet och ännu bli i livet? Jag går inte in där. För jag skönte helt klart att det inte var Gud som hade sänt han, men att han uttalade denna spådomen över mig. För Tobias och Sanballat hade led han till det. Han var led för att det skulle bli rädd och göra som han sa. Därmed ville jag ha syndet. Och så kunde de ha satt ut ännu ett rykte om mig. När Nehemja på ett vis får veta att ikväll så kommer de till att dräpa dig. Ikväll så kommer de till att ta dig. Nu kommer livet ditt att ta slut, Nehemja. Så är det likaväl en ting som står tindrande klart föran. Jag kan inte synda mot Gud. Jag kan inte göra han emot. Och så får det bli som det blir med hans liv, med hans framtid. Men han kan inte gå in där Gud har sagt han inte ska gå in. Det kan finnas 1000 goda grunder i livet till att göra emot Guds bud, kan vi tänka på mänsklig vis. Det finns massa själesörjare både i kyrka och bedehus runt om som gärna vill råda till att bryta Guds bud. För att man måste tänka liksom på så många förhåll. Det är aldrig Gud som bär in ett råd i ett människas liv om att bryta Guds bud. Aldrig. Uansett kan det måtte komma ifrån.
Gud råder aldri til å gjøre imot hans eget bud. Aldri. Møter man et råd som er i strid med Guds bud, så skal vi som Nehemia få vite det at det kommer ikke fra Gud. Det fortelles om en mann som heter Det der må du slette på filmen. Ja. Kan hette? Det heter han, ja. Krysostomos. Nei, det ble ikke rett det heller. Han var i hvert fall en gudsmann. Og det ble vekt en veldig vrede i møte med han. Vi må få han vekk. Og så kommer de sammen for å finne ut hvordan skal vi få bli ferdig med han. Og så kommer forslag etter forslag. Vi må sette han i fengsel, er noen som sier. Ja, men da kommer han jo bare til å tale videre om sin frelse der inne. Det er jo ikke noe straff for han det. Ja, vi får ta fra han alt det han eier, enn han som sier. Ja, men det er jo ikke noe hjelp. Han gir jo alt det som han eier til de fattige likevel. Vi får ta livet hans, er det en annen som sier. Ja, men det er i hvert fall ikke noe hjelp, for da er han jo bare hjemme hos sin Gud. Og så er det en som sier det, at vi må få han til å synde. Vi må få han til å synde. Det er den eneste måten vi kan skade han på. Vi må få han til å synde. Og så skal vi inn helt bitte litt i det 8. kapitlet nå før vi slutter. Så skal vi videre der i morgen. Muren den ble bygd ferdig på 52 dager. Det står det i kapittel 6, vers 15. Muren ble ferdig på 52 dager. Det er ikke lang tid. Det var før døra og porta ble satt inn, men 52 dager. Og så begynner det å settes inn døra og porta. Men så står det i kapittel 8. Hele folket samlet seg som en mann på plassen foran vannporten. Den var vi så vidt innom i går, der det ble båret vann inn i Jerusalem dag etter dag etter dag. Hele folket samlet seg som en mann på plassen foran vannporten. Og de ba Esra, den skriftlærer, om å hente boken med Mose lov, som Herren hadde gitt Israel. Vi skal tilbake til det i morgen. Men streker du i Bibelen, så skal du sette en strek under setninga som Herren hadde gitt. Det var en bok som var en gave ifra Gud inn til folket. Det var en gave inn til Gud iblant folket. Vi står med en Bibel i handen vår. Du sitter på stolen med en Bibel i handen din. Det er en gave ifra Gud inn i ditt liv. Den gave som Gud har gitt deg. Den gave til deg. Den skal du få bruke. Og vite at alt det som er sett her, det er en gave ifra Gud. Og så er det kanskje bøker og avsnitt og deler som vi aldri åpner eller leser. Kanskje fordi at vi anser det som en helt vanlig bok langt på vei, i stedet for en gave ifra Gud. Vi skal videre i kapittel 8 i morgen, men vi avslutter nå, og så får vi sang til sist. 11:15 går bussen.